Nå er vi på en måte kommet til del 2 av programmeringen. Til nå har vi hatt bare 3 aliens'er på skjermen, men det vi skal gjøre nå det å få masse aliens'er. Før vi begynner å lage masse aliens'er, så må vi først endre størrelsen på de aliens'ene 20x20. Og det vi skal endre er den her foreldre-alien som du finner der. Alien 1 der. Det skal endres fra 25 til 20 her. På både høyde og bredde. Og det skal vi også gjøre på Alien 2 og Alien 3. Så når det er gjort, så kan vi gå i gang med å lage en masse aliens. Så vi går til blokkene. Så du trykker ned på mellom blokkene her, og drar, så kan du komme lenger. Vi skal lage først en ny funksjon. Tar vi ut derifra og kaller den for Make More Aliens. Og det den skal gjøre, det er å lage nye aliens. For å lage nye så går det på Add Remove og strekker du ut den øverste blokka her. Vi skal jo ikke lage romskip, vi skal jo lage alien type 1 først. Og så ser du den, og så lager du alien 2. Og en ny alien type 3. Sånn. Men det den blokka der gjør nå, det er jo at den lager bare 3 nye aliens, og så egentlig plasserer dem rett oppå hverandre. Så vi må gjøre litt mer enn det her. Det første er jo å sette y-koordinatene til aliensene. Alien 1 hadde y-koordinate 90. Og alien 2 65. Og alien 3, og du får bytte her, den hadde 105. Sånn. X-koordinaten får du med en formel. Men før vi gjør det, så må vi sørge for at vi får laget 11 aliens av hver type. Og da går du på Control der, så ruller du ned, og så velger du Count with I from. Og den plasserer du øverst der. Vi skal ikke telle fra 1 til 10, men fra 1 til 11. Og så plasserer vi de aliens-blokkene inni der. Sånn. Og nå skal vi ta og legge de her aliensene til i en alien-liste. Så vi går først på variabler, og så lager vi en ny variabel som vi kaller for alien-liste. Så jeg flytter den litt til siden. Initialize app-variable name to alien list. Og siden det her er en liste, så må du gå på lists der. Og så velge empty list, og det putter vi inn lista. Så skal vi da legge hver av de her til den lista, hver av de her aliensene til en lista. Og da går vi på lists igjen. Rull ned til in list, insert at last, den her. Putt den inn der. Den lista vi trenger, den finner du under variabler, og alien liste, den putter inn der. Vi skal ikke ha ABC, men komponent. Det vil si at ta først og lag en alien av type 1, og putt den i alien lista. Og så skal vi gjøre akkurat det samme med alien 2 som blir lagt, og med alien 3 som blir lagt. Første gangen den kjører igjennom den her count with, så legges alien nummer 1 til lista her, alien nummer 2 legges til lista, og alien nummer 3. Så blir IT 2, og den neste gruppa med aliens blir lagt til lista. Så du vil til slutt få 11 ganger 3 alienser i denne lista. Alle de aliensene som blir laget blir lagt til lista, så til sammen så får du da 33 aliensa i den alien-lista. Da flytter jeg litt mer ned. Okay.